Da står vi her utenfor Intility Arena med to av trenerne for de to nest beste klubbene i Oslo, nemlig Jørgen Isnes fra KFM og Eirik Kjøne fra Grorud. Grunnen til at vi har valgt å stelle oss akkurat her er jo fordi at det er omtrent midt imellom de to klubbene. Og det er de to klubbene som kjemper om å ta opp kampen om hegemoniet her i hovedstaden. Og på mandag så møtes de oppe på Grorud. De er tabellnaboer, de er bynaboer. Og hvordan blir det å møte Jørgen Isnes til duell for første gang denne sesongen nå, Eirik? Nei, det er jo alltid kult å møte Koffa. Vi har knivet med Koffa i 8, 9, 10 år. Og akkurat nå kanskje jevnere enn noen gang, så det er spesielt. Å møte Isnes er også alltid kult. Dere to er ikke noe særlig gode kamerater, Eirik. Nei, Jørgen, er dere det? Jeg er jo gode kamerater. Altså, det spørs hva du legger i kamerater, da, men jeg prater vettugt og fint jeg, med Eirik. En av de mest kompetente folka man har i Obos-ligaen. Så det, vi prater litt innimellom også, vi, mellom kampene. Så blir det jo et slagsmål på mandag, og det gleder vi oss til. Ja, hva er det som venter Grorud? Det er jo et lag som har mange strenger å spille på. Er det vanskelig å forberede seg på Grorud? Nå har vi hovedfokus på oss selv. Det er klart at vi gjør jo vår forhåndsanalyse av Grorud, men for vår del så er det viktig å ha fokus på det vi skal gjøre og det vi skal være gode på. Men all ære til hvordan Grorud har sett ut nå frem til nå, så de har vært gode, og de har flere strenger å spille på, men det skal vi være godt forberedt på. Vi snakker litt om arenaen til de to klubbene her før vi begynte å filme. Og den arenaen som Vålerenga spiller på her er ganske mye mer storslagen enn den begge dere to har, men det er kanskje større forskjell på fasilitetene enn det sportslige. Hvordan ser du på en måte det å på sikt kunne kanskje ta opp kampen om å være best i Oslo? Altså det å bli bedre Vålerenga, det er litt frem i tid, men vi har pratet mye om at det er mulig for en klubb i Oslo å ta steg opp. Det er rom til to lag i Eliteserien, og jeg tror nok både vi og Koffa har ambisjoner om å gjøre det på sikt. Så tror jeg Koffa er hakket foran oss i løypa akkurat der nå. De klarte jo nesten i fjor, og de har et veldig godt lag i år og kan klare det i år. Og så prøver vi å bygge et lag som kan klare det om 2, 3, 4 år. Og hva er det som kommer på besøk til dere på mandag? Hva har du funnet ut av KFM så langt? Nei, Koffa er et lag vi har møtt mange ganger, og jeg har sett i spill i år og sett i spill i fjor. Og det er et veldig godt fotballag. Det er gode fotballspillere, mange er i sin beste alder. Mange har levert på det nivået her over tid, og har en veldig dyktig trener som jeg synes har gjort noe mer ut av den kulturen som har vært over tid. Det har vært god til å bygge videre på det fundamentet som var der, og har skapt et vinnerlag. Så klart vi møter topplag vi på mandag, og det er vår inngang til kamp. Og så vet vi at vi har vist at vi kan slå alle lag. På hjemmebane så går vi alltid for seier, uansett om vi møter Tromsø eller hvem vi møter. Men vi har veldig stor respekt for det Koffa kan, og ser på det som er et topplag. Det er jo, Jørgen, blitt noen kamper nå uten seier. Dere røyk i siste sekund mot Kongsvinger sist, og da var jeg der oppe og så på deg at du hadde det vondt. Har dere kommet over det, og hvor viktig vil eventuelt en seier mot Grorud nå være? Ja, jeg har ikke vondt lenger, nei. Langt ifra. Hadde jeg hatt det, så tror jeg ikke det hadde vært det riktige yrket for meg. Så, nei, det har vi lagt bort, og det gjorde vi dagen etter. Så vi er veldig klare for å slå Grorud på mandag. Og så vet vi det at det er like tøft å møte Grorud som å møte Lillestrøm. Så det er sånn Obos-ligaen er. Så vi kommer som sagt til å stille godt forberedt, og det er selvfølgelig viktig for oss å begynne å komme inn på vinnerspor igjen hvis vi skal være med om kvalikkjøret, men det er vel 60 poeng til å spille om, så det er fortsatt tidlig å begynne å se på tabell. Jeg har alltid levd etter at man får telle opp til slutt. Det gjorde vi i fjor, og da havna vi på kvalik, og så får vi se hva som skjer i år.
Hvis du skal røpe en ting her nå for Eirik og for meg om laget som kommer på mandag. Her er åpner vi selvfølgelig for litt mindgames også. Du, det er umulig å vite om det du sier nå stemmer eller ikke, men har du lyst til å komme med for eksempel hvem starter i angrepsrekka di? Nei, han får ikke laget for det ikke tatt ut enda, men det jeg kan si at vi begynner å få spillere tilbake fra skade igjen, og det er spillere som har vært viktige for oss tidligere. Jeg er stolt av de spillerne som har fått muligheten når disse spillerne har vært ute. Det synes de har prestert godt, selv om det ikke har blitt så mye poeng som vi hadde håpet på, men nå begynner troppen å se enda litt bedre ut enn det den har kanskje vært tidligere i sesongen, så vi får se hvem som blir involvert. Det er tre matcher til uka, og det er mandag, torsdag, søndag, og det må man også ta hensyn til når man har spillere tilbake fra skade. Kommer dere med noen overraskelser, Eirik? Ja, det gjør vi. Det gjør vi. Så han kommer til å bli sjokket når han ser det laget som startet på mandag. Det tror jeg. Og hvis du skal på en måte prøve å gi et kvalifisert tips til hvordan det går da. Har du lyst til å prøve på det? Ja, Isnes spådde jo, var det 2-1 seier her sist, så vi får vel spå det samme. Vi vinner 2-1. 2-1 til Grorud? Nei, jeg sa jo 1-2 da, så vi står fortsatt for den. Det blir 3 mål på Grorud på mandag. Hvem som får 2, hvem som får 1, det får vise. Takk for at dere fulgte oss.